feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I'm feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Jump out that sofa. Let's get on. Det har ikke vært noen chess-gate i en videoblogg på grunn av Martin Kristoffer har spilt litt for mye COD i det siste. Bare ta en titt her, vent da. Se her. Visst det. Ikke film her, ikke film sammen, ikke film her. Jeg bare ikke hørte, det kommer først inn. Så jeg må vente litt. Vi har bombekaster, så vi kan bruke de, liksom. Vi er så lei, ass. Vi er seine med bloggen. Vi er så lei! Død! Nei! M-E-T-H-O-D, man. M-E-T-H-O-B, man. Hey, you, get off my cloud. You don't know me and you don't know my style. Who be getting glad when they come to a jam? Here I am, the Method Man. Patty can do it, hey, the Method Man. Beklager at det ikke har vært mange episoder i kveld, men... Så vi kan se om min søster har satt med døren, da trenger jeg ikke å filme. Nå er søsteren kommet, søsteren kommet. Yeah, keep walking like that, Mathias in front of me. Han er unke. She know you gotta step up again to make it to the top, so go, oh. Got a little competition, no. You gotta find your better cope with living on your own, no. Oh, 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 oh. Let's break this out and go. We're gonna show the world it's gonna get quick and it can work for you. And you know that it will. Let's get this started, girl. We're moving up, it's been a lot to change. Did you? Han har farget håret sitt rødt. Let's make this happen, girl. We're gonna show the world it's gonna get back in the car. Der blir han bra. Jeg kan ikke det. Det går jo fint. Det er derfor jeg ikke gjør det. Hvordan var det å la meg ha litt fin tips? Jeg følte meg som Erik. Den har vi null toleranse for, og den bør kuttes ut. Jeg hører på musikk. Oh, motherfucker! Du, jeg skal fortelle deg et lite ordtak, ok? Altså, livet, det er som en penis, sant? Han er egentlig veldig liten, men når det blir hardt, sant? Da føles det veldig langt. Nei, det er sånn det er. Ordtak, det er det. Det er en dag med kjærlighet, rett og slett. Det er det.
Sol skinner, og det er mennesker. De der var gøy. Du vet at hvis de har messe med meg, den her, er det... Du har tatt den lurer meg. Er det fiste den i øyet? Fokker nå. Ja, det er fint, det der livet, altså. Det er det. Jeg leste i bladet, det er Game Magazine. Men det var ikke jeg som var gay. Var... Jeg leste det for min bror, på sengen. Ikke la seg. Ja. Strøk i gang. Hva kaller folk deg? Er det fordi at du har litt sånn fett inne her? Hvordan liker du at folk kaller deg for fedme, da? Nei, det er flott. Sårer deg inn i hjertet? Nei, det er... Du er glad, da? Selvfølgelig. Så jeg kan ikke bli kalt fedme. Så tar du hånden over skulderen på fedme, og så tar han han over deg. Jeg og han, vi er... Dere er venner, da. Vi er venner. Det er farlig å være redd noen når du får kjøre. Menneskenes hersker, hun hersker over jorden. Gryla er vår høvding, vår mester og vår keiser. Vårt liv og vår ondskap. Supposed to fill it up with something, something, something.